Jeg sier hjertelig varmt og velkommen til denne bibelundervisningen her, hvor jeg skal si noen ord over et emne som ligger meg sterkt på hjertet. Og emnet som jeg har her for hånda og i mitt hjerte, det er Sodoma og Gomorras banner. Veier over Norge og verdens nasjoner. Interessant og mektig og dyrebart budskap. Og er det noe vi har sett i den siste tiden, så er det at Bibelens profetier går totalt i oppfyllelse, helt bokstavelig. Denne boken her, som er det klare profetiske budskapet for endens tid, det går i oppfyllelse for dine og mine øyne. Og jeg vil bare si det så tydelig og klart jeg kan, må Herren gi at vi får en fulltonig forståelse av endetidens alvor og homoseksualitetens uhyggelige inngrep i menneskenaturen, og i det internasjonale og nasjonale på alle områder i livet. Dere lytter til evangelist Ove Jan Ludvigsen, og budskapet, som jeg sa, Sodoma og Gomorras banner, veier over Norge og verdens nasjonene. Og dette banneret, det er det, dette homoflagget som ble heist opp foran rådhus og andre offentlige bygninger som en hyllest til det som Bibelen forbanner. Og da kan vi tenke oss at når det er sånn med et slikt inntok av denne umoralske råttenskapen, så hviler i alle fall ikke Guds velsignelse over Norges regjering eller verdensregjeringen, og de menneskene som gir sitt samtykke til dette. Men der hviler en åndelig forbannelse over land og nasjoner. Vi leser ifra Bibelen, Lukas 17, 26, 30. Og der står der følgende, og det er interessant å lese Bibelen, for den gir oss det rette og det eksakte budskapet om hva vi trenger å få rede på i vår tid. Slik det var i Noas dager, skal det også være i menneskesønnens dager. Også i Noas dager, ifølge kirkehistorien og alt, så florerte det med homofili og lesbe kvinner og alt sammen. Og derfor så skjedde denne store katastrofen som Gud sendte for å måtte utrydde all denne råskapen. Og de menneskene som ville leve i det, de omkom på grunn av at de foretrakk det umoralske og det dypest syndige som tenkes kunne. Og i Lukas 17, 27 så står det: de spiste, de drakk, de tok til lekte, og det ble gitt til ekte, helt til den dagen da Noah gikk inn i arken, og vannflommen kom, og ødela dem alle. Nå er det jo absolutt ikke noe synd i å spise og drikke. Det er noe vi alltid må gjøre. Vi må ha noe for å holde den fysiske kroppen oppe. Men det var da fråtsing og sløseri, og det at de tok til lektor, ga til lektor, så de ble gitt til lektor, og så videre. Det var noe ekteskapsforhold, som i virkeligheten ikke er noe ekteskapsforhold. At det ble gitt og tatt til ekte, av det i den homofile regi, og lesbiske regi, og så videre. Det så disse på som ekte. Men Bibelen ser på det som uekte. Og i Lukas 17, 28, så sier Jesus:
På samme måten var det også i Lots dager. De spiste, de drakk, de kjøpte, de solgte, de plantet, de bygde. Og vi ser også det samme gjenta seg i vår tid. Ikke det at det er noe galt og synd i å bygge et hus og spise og drikke og kjøpe og selge. Langt derifra, det Bibelen egentlig påpeker, det sløseriet, det frotseriet. Og vi ser i vår tid, endens tid, at det har tatt over totalt dette her. At det har blitt et misbruk, både av mat, spising og eting og drikking og salg og kjøp og så videre. Og det er jo det som bærer galt i vei. Og når vi da leser videre i Lukas 17,29, så står det: men den dagen da Lot gikk ut av Sodoma, regnet det ild og svovel fra himmelen og ødela dem alle. Når Lot, når Noah var kommet inn i arken og var redda, arken er et bilde på Kristus, da Noah var kommet inn i den, så var han reddet, og Herren lukket døren, og ingen, hverken mennesker, engler, djevler eller demoner, kunne åpne den døren som Herren hadde stengt. Når alle de som skulle inn i arken var kommet inn, da lukket Herren døren. Og så sto de på utsiden, alle de som hadde valgt å leve i synden og umoralen, og alt det nedbrytende krefter som tenkes kunne. Og på grunn av deres synd og elendighet, umoral og råskap, så omkom de alle i vannflommen. Og sånn også var det i Lots dager. Da Lot gikk ut av Sodoma og var blitt ført ut av dette homoseksuelle og lesbiske rede. Og Lot var kommet ut av denne byen og kom i sikkerhet. Da lod Herren det regne ild og svovel fra himmelen, så ødela han byen, og de menneskene som hadde valgt å leve i disse perverse syndene, de omkom alle sammen. For når Gud sender ild, så er det Guds ild som sendes. Enten er det velsignelsens ild, eller så er det dommens ild. Og i dette tilfellet var det dommens ild som Gud sendte, og ødela alt sammen. Til og med menneskene. Deres egen synd og råskap fikk konsekvenser. Og deres synd falt tilbake på dem selv. Alt det de hadde gjort. Gjennom Guds rettferdige dom, da han sendte dommens ild over Sodoma og Gomorra. Og så leser vi i Lukas 17,30: slik skal det også være den dagen menneskesønnen blir åpenbart. Vi lever nå i en tid som ligger så nær opp til Herrens komme, at det er ingen av oss som kan endre på den tiden. Det er en kul kamp umulig for oss å endre, forsere, eller gjør noen som helst endringer på den tiden Bibelen taler om. Bibelen er klar, Bibelen er tydelig, og de som skal være i vitnetjeneste, evangelisttjeneste, eller uansett hva slags tjeneste for Gud i denne tiden, så må vi alle og enhver stå frem, åndelig
slagkraftige, åndelig, mandige, åndelig, maskulin. Og vi må ha det klare budskapet å forkynne mennesker i vår tid. Det kan ikke nytte lenger med denne hyklerkjærligheten. At vi må ha kjærlighet til alt og alle. Vi har kommet så langt i vår tid at kristenheten i en høy grad har fått mer kjærlighet til djevelen og djevelens gjerninger enn de har kjærlighet til Herren Jesus Kristusen og det sanne bibelske budskapet som Herren har gitt oss og åpenbart for at vi skal bringe det videre til mennesker i tiden så de kan bli frelst ut av dommens ild. Vi lever i en tid, og den ruller inn over verden i dag, noe uhyggelig. Slik som det var på Noah og Lots tid, slik blir det også i menneskesønnens dager. Og den siste tid av menneskesønnens dager, det er vår tid, tiden vi lever i. Rett før Herrens komme, rett før bortrykkelsen, rett før menigheten skal tas ut av denne verden, Sodoma og Gomorra. Rett før denne verden skal reddes ifra den djevelskap og Guds rettferdige vredesdommer går over jorden. Ja, men hør, broder, vi tåler ikke dette budskapet. Det er en hård tale. Alle religiøse, hykler kjærlighetsfulle individer og personer, og såkalte bekjennende kristne, de tåler ikke Bibelens budskap lenger. De ønsker det ikke forkynt. De ønsker heller denne kjærligheten og denne nåden som favner synden og frelser synden. I stedet for å ha et klart budskap i tiden. I stedet for å ha et klart budskap i tiden. Som adskiller menneskene fra synden gjennom det fullbrakte forsoningsverket på Golgata. Og du, hvilken tid vi lever i. Og du er du, for en tid vi lever i. Kanskje du tror at dette går nok godt, ta det nå litt med ro. Det er ingenting går godt, enten vi tar det med ro eller vi haster. For Gud har en fastsatt tid for alt. Og den fastsatte tiden kan hverken mennesker, demoner, engler eller djevler endre på i det hele tatt. Det Gud har forutsagt, det skjer, og vi ser det skjer nå. Det Gud har forutsagt, det kan han aldri gå tilbake på. For hvis Gud går tilbake på det han har forutsagt i Bibelen, så er det det samme som han vil stå der for en løgner, som en løgner, og Bibelen sier at Gud kan ikke lyve. Takk og lov. Derfor står Guds profetiske ord ved makt, også i dag, og det vil gjøre den i fremtiden, inntil Herren kommer for å hente menigheten. Og det vil gjøre det inn i fremtiden, fra bortrykkelsen og til Hamageddon, det Gud har forutsagt vil skje over verden på grunn av menneskets forkastelse av Jesus og valg av synden og djevelen og hans gjerninger. Og det vi nå har sett i den siste tid, det er Sodoma og Gomorras banner som har veiet på utsiden av offentlige politiske bygninger. Og veiet på utsiden av sykehjem og så videre. Altså, til fordel for Sodoma og Gomorras banner, flagg, så har de forkastet Kristi frelserens blods banner. Det var blodets banner som skulle ha vært heist, som vitner om frelsen og forløsningen i Kristus,
i det han utøste sitt blod på Golgata for menneskesynder, for å sette homoseksuelle fri, for å åpenbare Guds kraft og Guds herlighet. Men dette, blodets banner, som symboliserer Kristi blod, det har blitt tilkastet, forkastet, til fordel for Sodoma og Gomorras banner. Kristi blods banner eller flagg, det har blitt forkastet til fordel for homoseksualitetens uhyggelige flagg. Og legg merke til, det har 6 striper i dette flagget, mens regnbuen har 7 farger, som er fullkommenhetens tall, og som blir satt på himmelen som et segel og en pakt mellom Gud og menneskeheten, på at en vannflom aldri mer skulle komme over jorden. Hvor er du hen i dag, du som bare lar det skure og suse? Jeg ønsker å bringe et budskap som berører vår tid når jeg forkynner. Jeg ønsker å bringe et budskap som gir deg noe å tenke på. Jeg ønsker ikke å bringe disse budskapene som er så full av falsk og forførende kjærlighet, at til og med djevelen sitter og klapper i hendene og gleder seg over det. For han vet at det er ingen fare med disse myke kjærlighetsbudskapene og denne myke endetids karismatiske blandingsforkynnelsen som florerer i vår tid. Vi trenger et budskap i vår tid med et så sier Herren halleluja. Vi trenger et budskap i tid som har et så sier Herren. Det må vi bare være ytterst klar over. Vi kan ikke forvalte Guds ord som vi vil. Vi kan ikke gjøre med skriftens budskap som vi vil. Og vi kan ikke utelukke at ikke dette flagget, Sodoma og Gomorras flagg, eller Sodoma og Gomorras banner, det vil sannsynligvis, jeg utelukker det ikke, det vil bli et internasjonalt flagg før eller siden i ganske nær fremtid. Det tror jeg. Slik ser jeg det, og slik tar jeg det. Og derfor har jeg kun et ønske. I dag er frelsens dag. I dag er Gud å finne. Vend om fra din synd. Påkall Herrens navn, og du skal bli frelst. I Jesu Kristi navn. Amen. Amen.